Hei, hopp, alle mine snuter. Dere hører på Snipp, Snapp, Snute, og den som nettopp sa «Hei, hører du meg?» var ikke jeg, Sveinung, men Leonard, som var med på lyttestund nå på søndag, og som sendte inn en tegning til tegnekonkurransen vår og vant. Så derfor fikk han lov til å si «Hei, hører du meg?» i denne episoden av Snipp, Snapp, Snute. Gratulerer med seieren, Leonard. Nå kjenner jeg at det er litt for lenge siden at jeg har fortalt et eventyr om yndlingsdyret mitt. Ja, det er jo så lenge siden at dere kanskje har glemt hva som er yndlingsdyret mitt. Skal jeg gi dere et tips? Et litt sånn hint? Ok, da skal jeg lage lyden til yndlingsdyret mitt. Hørte dere hva det var? Ja, det var ulven! Derfor så har jeg lett frem et eventyr om nettopp ulven. Og det eventyret er faktisk et finsk eventyr, og det heter Da ulven sang. Nå lurer jeg litt på, har du fått sånn skikkelig sukkerkick noen gang? Ja, det har i hvert fall jeg. Ja, det er helt rart hvordan kroppen og hodet blir når man får i seg litt for mye godis. Ja, jeg blir helt sånn rar i hodet, ja. Og så begynner jeg å snakke fort og hoppe rundt og bare... Oh, bing, bong, bing! Hele tiden. Jeg har så mye energi at det bare må ut på én gang. Nettopp det var det som faktisk skjedde med denne ulven i eventyret. Men hvordan? Sier jeg ikke før jeg begynner å fortelle. Men da må vi gjøre som vi pleier. Si de magiske eventyrordene sammen. Så da teller jeg til tre, og så gjør vi det. En, to, tre! Det var en gang. Det var en gang en ulv som bodde i de tusen sjøers land, Finland. Det hadde vært en lang og hard vinter, og ulven, som ikke hadde smakt hverken vått eller tørt på flere uker, var nå ikke stort annet enn et beinrangel med pels. Finland er et stort land, og av kallenavnet, de tusen sjøers land, sier det kanskje seg selv at det kan være ganske langt mellom både folk og dyr. Og det er i dette landskapet ulven vår er på desperat jakt etter noe å spise og drikke. Jeg er så sulten. Jeg hadde gitt hva som helst for en rådyrsteik eller litt harestoing. Ja, jeg tar til takke med noen ekornugget som det skulle være det. Ja, jeg må ha mat. Nam, karvasolte. Hva har vi så her? Sa ulven til seg selv, da han fikk øye på en liten gård inne blant trærne. Ha, du snakker. En gård. Ah, her må det finnes noe det går an å sette tenna i. En gris eller en hest eller kanskje en høne eller tre. Ulven snek seg bort til gården for å lete etter noe å spise. Men grisebingen var tom, fjøset var tomt, stallen var tom, og hønsehuset var tomt. Ja, ikke så mye som en liten fjær var å se. Hvor vil lenke selv? Det er typisk. Her finner jeg en gård, og så er det ikke sporet noe spiselig i det. Hva i all verden er den lyden for noe? Sa ulven, og gikk mot der han hørte duringen. Da han kom frem, fikk han se en hund ligge og snorke i sola, og ulven tenkte for seg selv. Ja, om det ikke finnes annet spiselig her på gården, så får jeg ta til takke med litt soltørka bikkje.
Og med det bikset ulven bort til hunden og begynte å dra den inn i skogen for å spise den. Hva i alle dager som skjer her, ja? Jeg skal dra deg inn i skogen og ete deg, din hårball. Ligg still, så jeg slipper å måtte knerte deg og sølle til den fine pelsen min. Hva, kjære vene, ikke spis meg. Vi er jo to stykker av samme sort, vi. Vi er jo praktisk talt fettere. Tagg hunden. Jeg ville ikke gått så langt. Inngift tremening kanskje, men i magen skal du uansett, sa ulven. Vent, hvis du lar meg få lov til å gå, skal jeg fortelle deg hvor bonden gjemmer safta si. Å, det er den deiligste solbærsaft du kan tenke deg. Tjukk som sirup og søt som sukkerspinn. Solbærsaft, sa du? Ulven tenkte. Han hadde ikke drukket saft på det han kunne huske. Da fikk han en idé. Han kunne jo bare late som han ville spare hunden, og når han visste hvor saften lå, så kunne han ta med seg både hunden og safta inn i skogen for et herremåltid. Ha, greit. Vis meg hvor denne safta ligger. Skal bli. Men vi må være veldig stille så vi ikke vekker bonden. For ser han deg, da er du ute med deg. Hunden og ulven gikk inn på gårdshuset, og videre inn på kjøkkenet, hvor hunden pekte på et skap under benken. Der nede. Ulven åpnet skapet og trakk frem flaska. Den var mørk, mørk rød, og saften inni var tykk og god som sirup. Ja, du vil vel kanskje smake på safta, så sjekke at den er god, sa hunden med et lurt smil. Ja, det er nok best. Så jeg vet at du ikke lurer meg med noe annet i den flasken. Ulven tok av korken, snuste på saften og tok en god slurk av flasken. Ulven kunne kjenne sukkeret suse gjennom kroppen og opp i hodet, så det prikket bak øynene. Dette var jammen sterke saker, sa ulven høyt. Hysj da! Du må ikke snakke så høyt, sa hun. Bonden kan våkne, og da er det ute med deg. Men bare ta en slurk til, så du får slukka tørsten din ordentlig. Ja, det var jammen ikke en dum idé, sa ulven, som ble i bedre og bedre humør. Ulven tok tre drabelige slurker til. Den satt i sikringsboksen. Ulven, som nå hadde drukket supersterk saft på helt tom mage, ble nå så hyper at han tok til å sprette rundt på kjøkkenet som en sprettball og ulte så det ristet i veggene. Hva i all verdens land og rike? Hørte de oppe fra soverommet, der bonden og kona lå og sov. Har vi fått ulv i hus? Hva er det som skjer der nede? Hjelpes meg. Jeg klarer ikke å stoppe å ule. Alt for mykke sukker. Og i det samme ulven hadde sagt det, kom bonden, kona og de sju barna busende inn på kjøkkenet med både koster, klubber og kjevler. Nå skal du få så hatten passer. Herr Gråbein, kom ikke hit og prøv å stjæle oss, nei. Og skal du få smake. Og du våger etter bisse deg her igjen, nei. Eller så skal jeg bruke dørte som dørmatte og tenna dine som tannpirker. Så skal du få inn her og gå.
Lord, jag löper! Åh nej! Och med det tog ulven halen mellan beina och löp det han var kar om tillbaka till skogen. Och har han inte funnit något att spise? Ja, så lusker han väl runt i skogen den dag i dag. Och snipp, snapp, snute. Så var det äventyret ute. Och spring, bong, skrapp, bling. Ja, sån är det jag hörs ut när jag får lite för mycket socker i kroppen i hvert fall. Ja, det hørtes litt ut som ulven også fikk det litt sånn. Ja, det, altså, det bare helt umulig å stoppe. Det bare gjør at det kiler og kribler i hele kroppen og hodet, og så bare må all den energien ut. Hæ. Å, det var jammen godt å fortelle et ordentlig ulve-eventyr igjen. Og så var det et kult eventyr fra Finland, da. Jeg tror faktisk aldri vi har fortalt et eventyr fra Finland før. De må vi finne flere av. Nå er straks denne episoden av Snipp, Snapp, Snute ferdig. Men før vi sier ha det på Snipp, Snapp, Snute-måten, så vil jeg bare sende en stor takk og snuteklem til alle dere som sender hyggelige hilsner på e-post og Facebook og Instagram og i posten. Altså, jeg får en kjempegod følelse i magen av å høre at dere liker den jobben vi gjør med podcasten. Og om dere ikke har gjort det enda, så kan dere jo klikke dere inn på snippsnappsnute.com, og så abonnere på nyhetsbrevet vårt, og få med dere alt det som skjer fremover. Ja, også en liten ting til. Når denne episoden kommer ut, så er det faktisk sånn at søndagen som kommer nå, så skal vi ha en åpen lyttestund, der hvor alle som har lyst kan få lov til å være med. Da setter vi oss ned og hører på eventyr og tegner og pusler, og bare har det kjempekoselig. Så hvis dere vil finne ut mer om det, stikk inn på snippsnappsnute.com eller på Facebooken vår, så får dere mer info. Men nå er det på tide å si ha det på snippsnappsnutemåten, så da teller vi til tre, og så gjør vi det sammen. Klare? Ok. 1, 2, 3! Snipp, snapp, snute. Så var denne podcasten ute!